Nå er det en ny dag med 2000 meters topper. Jeg skal starte å gå opp her, opp på Kjellhø, videre til Gallhø og Veslepiggene etterpå. Er vi på Juva, så ser jeg at flere store puljer er på vei opp til Gallepiggen. Da er vi på den første 2000-meterstoppen i dag. Kanskje Norges enkleste 2000-meterstopp. Kjellhø, som også blir kalt Kjedelighø. Det er bare i toppen av det her skitrekket, men jeg gikk rundt da. Så jeg gikk den ryggen rundt der. Så nå skal vi bortover der. Først til Gallhø, og så Veslepiggen innerst midten der. Der er vi Gallepiggen. Gallepiggen. Skal jeg opp dit etterpå? Her borte har du vel, skal vi se, Keilhaus. Så lurer jeg på om det er Svelnose der, som også er 2000 meterstopper. Nå er jeg på vei bortover til toppen av Gallehø. Så blir det en ny filming der. Da har vi ankommet Gallehø. Så er det en bra 2000 meter stopp. Enkel og fin. Det blir spennende opp der etterpå. Ned på løftet der nede. Klatring og opp dit. Her er toppen av Veslepiggen. Veslegallepiggen. Her er folk på toppen på Gallepiggen. Styggebreen. Så kommer jeg fra Galle der. Så er jeg ikke kjent nok, men... Litt spent på hva alt det der er egentlig. Må sjekke når jeg kommer hjem.